lese dagens tekst fra Gamle Testamentet, og den ble skreven og uttalt av David 1000 år før det skjedde, som omhandler denne dagen. I Salme 110, og vi skal bare lese det første verset og komme inn på det andre litt senere, men denne salmen skal du lese og studere litt når du kommer hjem, for den salmen var det Jesus refererte mest til i sitt jordeliv. Stadig kom Jesus tilbake til Salme 110 og refererte den. Men her i Salme 110, vers 1, så det en salme av David, og David skrev jo mange flotte salmer. Du kan tenke på Salme 22. Når du leser den salmen, så skulle du tro at David satt ved korset og skrev Salme 22, men også den salmen ble skreven for nær 1000 år før korsfestelsen. Og det samme med denne salmen, nærmere 1000 år før det skjedde. Så ser David noe, og da leser vi i Salme 110, vers 1. Herren sa til min Herre, sett deg ved min høyre hånd, til jeg får lagt dine fiender til skammel for dine føtter. Så ber vi Jesus om nåde, vi ber om visdom, og vi ber Herre om at du vil få tale til oss, gjøre ordet ditt levende, og la den enkelte Herre som kommet inn i denne formiddagsstund, få merke dine fottrinn. Amen. Herren sa til min Herre, altså det Gud som sier til sønnen Jesus, sett deg ved min høyre hånd. Og det var det som skjedde når Jesus vendte hjem, Kristi himmelfartsdag. Da satte han seg. Og når tid det du setter deg? Du setter deg når du ferdig med noe, når du skal hvile. Og når Jesus vendte hjem til sin far, da satte han seg ved Faderens høyre hånd. Og hvorfor kunne Jesus sette seg? For tjenesten, den var fullført. Og så skal jeg ta det med til Lukas 24. Så skal jeg gi deg 7 interessante ting i dette kapitlet. For disse 7 tingene, vi har allerede hørt noe av det som ble lest innledningsvis, men der i Lukas 7, kapittel 24, som omhandler Jesu oppstandelse, så finner du 7 ting som åpnet. Og det de begynner med, det vi møter i Matteus 24, vers 2. Men de fant steinen rullet fra graven. Hva var det de fant når de kom til graven? En åpen grav. Graven var åpen. Jeg sto der nå for en måned siden, og jeg jo veldig heldig som har, du har katolikkenes Golgata, og så har vi Gordons Golgata. Og jeg veldig stolt av det, gravhagen. Og de fleste som kommer ned, de trives når de og kommer der i gravhagen i Gordons Golgata. Og det som veldig fint når du kommer der, du ser døra. Hva står da? Han ikke her, han oppstått. He is risen, han oppstått. Graven tom. Og det grunnen til at vi sitter her i denne formiddagsstunden. Graven tom. En åpnet grav.
Og det var da Jesus kommer vandrende ifra Jerusalem. Og jeg har gått den veien også. Og når han kommer da på vei rett ut forbi Jerusalem, der ligger Betania. Og ut forbi Betania så har du Jerusalem. Det er jo bare noen få kilometer mellom Jerusalem og Betlehem. Og når Jesus da er på vei der, så møter han da to menn som går. Og disse to mennene, de går og diskuterer. Og der står, hva samtaler dere om på veien? Og det vi ble møtt i dag, når vi spiste frokost, så ble vi møtt av dette når vi hadde andagsstunden av Erik som hadde den. Hva samtaler dere om på veien? Og da er det de kikker opp og lurer på, hvem er du som ikke vet hva som har hendt her i Jerusalem? Om Jesus fra Nazaret, en mann som var en profet, mektig gjerning og ord for Gud og hele folket. Og så sier de, hvordan vår ypperste prester rådsherre overgav ham til dødsdom og korsfestet ham. Men vi håpet at han var den som skulle forløse Israel, og når det all tredje dagen siden disse ting skjedde. Da er det Jesus sier i vers 25, så trege i hjertet dere er til å tro det som profeten har talt. Og det treffer nok noen og enhver av oss i formiddag. Så trege i hjertet vi er til å tro det som er skrevet og det som er talt. Måtte ikke Messias lide alt dette. Og så begynte han fra Moses. Salmen og profeten utla om ham, om alt som var skrevet. Og så står det, graven er åpnet. Så står det vers 31, da ble deres øyne åpnet. Vi hadde en nabo i Grimstad. Denne naboen var på min alder. Vi hadde bygd hus. Og jeg husker når han skulle til å bygge, tomta var planert, så begynte han å slå opp litt av det som skulle bli sålen, og så gikk jeg bort og sier til han at trenger du noe hjelp, så har jeg utstyr, så du kan låne meg. For han kom helt fra siden og skulle ned og så sette opp dette huset. Og så hilste jeg på han. Så sier han, det er Vidar, og jeg er humanist, sa han. Og jeg er Gordon Tobiasen, og jeg er pastor, sa han. Og han kikket på meg med store øyne, så når han var fremodig, så måtte jo jeg være fremodig. Men denne mannen fikk jeg veldig god kontakt med. Og han som sa han var humanist og hørte til hedningesamfunnet, ville ikke ha noe med Gud å gjøre, igjennom 2-3 år som vi var naboer, så opplevde jeg at hjertet hans smeltet. Og så var det en dag og Israel kom inn på Israel, da lyste han altså. Men etter hvert som tiden gikk, så sier kona, som var bønnebarn, ja, Vidar, han begynner å tro han. Og da tenkte jeg, nå må jeg henge med på, så sier jeg, tror du at Jesus kom til vår jord? Ja, han trodde det. Tror du at han døde på et kors? Ja, det trodde han også. Tror du at han døde for all verdens synd? Ja, han trodde det også. Tror du at han døde for dine synder? Ja, selvfølgelig, hvis han døde for hele verden, så måtte han vel dø for mine år, sa han. Ja, men da er du frelser. Nei, så lett er det ikke, sa han. Så sa jeg, så lett er det. Ja, men hva skal vi gjøre? Nå skal vi takke. Jeg har aldri bedt en bønn, sa han. Så ba jeg en setning, og så sa jeg, nå skal du gjenta. Og etterpå vi hadde bedt sammen, så stoppet jeg, og så kikket jeg på han. Det var rart, sa han. Hva er det som er rart? Det brenner litt her inne, sa han. Jeg føler en veldig fred. Ja, hva er det du føler for noe? Nei, jeg kan ikke beskrive det. Jo, se, det er Guds fred som har flyttet inn. Og så skal du høre. 14 dager efterpå, da hadde jeg møte bort på Vestlandet, så ringer telefonen 10:00 på formiddagen. Vidar døde til morgen. Kona han pleide alltid lørdag morgen
og ha kaffe og spise frokost på senga og kikke på TV. Så går hun ned for å stelle frokost, og i det hun kommer opp med frokostbrettet, så ligger han død i senga. 14 dager før tok han imot Jesus. Jeg har forrettet i hundrevis av begravelser, men jeg har aldri opplevd en begravelse hvor 80% av de som var med, hørte til Human-Etisk Forbund. Og etter den begravelsen så kommer det en pen herremann, ser han enda for meg, flott, grått, bølgete hår, en mann som var nok oppe i godt og veldig 70 og mer til. Så kommer han bort, tar min hånd og holder den fast. Jeg er professor, sa han. Og jeg tenkte, jeg har sikkert sagt noe som jeg ikke likte. Og så sier han, jeg beundrer dere kristne. Dere kan i hvert fall bringe håp til mennesker. Og så snudde han og gikk. De 14 dagene som Vidar levde, så kom han stadig tilbake. Tenk at jeg ikke har sett dette før, sa han. Tenk at jeg ikke har forstått og godt det å være en kristen. Tenk at jeg har levd 52 år, sa han, og ikke vil ha noe med Gud å gjøre. Men nå var øynene blitt opplatt. Det tredje som skjedde, var det at det står videre i vers 32. Han brant ikke hjertet i oss da han talte til oss på veien, og åpnet skriftene for oss. Her møter du den åpne graven. Øynene ble åpnet, skriftene ble åpnet, og så står det så fint i vers 45 som ble lest innledningsvis, da åpnet han deres forstand, så de kunne forstå skriftene. Så han åpner skriftene, og han åpner forstanden, og så finner du noe veldig fint når Jesus kommer der i vers 40. Og da han hadde sagt dette, viste han dem sine hender og sine føtter. Hva var det første disiplene fikk se? Åpne sår. Hva sier Jesaja? I begge mine hender har jeg tegnet deg. Dine murer, eller dine vanskeligheter som det egentlig står alltid for meg. Så når Jesus i dag sitter ved Faderens høyre hånd, så kan han bare se i sine hender. Da ser han deg. Du er tegnet der. Han vet om deg. Og da finner du det fine som vi møter når Jesus da fører disiplene ut der på Oljeberget. Og jeg sto der nå for en måned siden, og jeg las dette og tenkte på når vi sto der. Husk på det, sa jeg til gruppa. Her sto Jesus Kristi himmelfartsdag, som vi skal feire om en måned siden. Da sto han der, og vet du, han løftet sine hender og velsignet disiplene. Det første de så etter oppstandelsen var de naglemerkede hender. Det siste de så når Jesus løftet hendene og velsignet, og de så han ble løftet opp, var de naglemerkede hender. Det første vi skal se når Jesus kommer igjen, er de naglemerkede hender. Halleluja. Skal du høre? Så står det som det 7. Han ble opptatt i himmelen, vers 51, en åpen himmel. Og så hadde du det 52. Da falt de ned, tilba ham og vendte tilbake til Jerusalem med stor glede. Hva skjedde? Det ble åpne hjerter og åpne lepper. Alt dette var på grunn av den åpnede graven. Og det er dette vi kan fryde og glede oss over. Og jeg opplevde når vi satt i gravhagen nå for en måned siden, så var vi ifra graven, så gikk vi bare noen få skritt litt under en steinhelling som er der. Og når vi sang, så lød det som ekko mellom disse steinblokkene der nede i gravhagen. Og vi sang, min Jesus lever, derfor vil jeg leve. Og det blød utover gravhagen når noen av 30 sang av hjertens fryd over dette. Min Jesus lever, derfor vil jeg leve. Og det er dette vi får lov å fryde og glede oss over. Og så går vi videre til det som er teksten for dagen, som vi så fint ble minnet om fra Apostelens gjerninger 1. Og der ble det sagt i vers 6, gjenreiser du på den tiden rike for Israel.
For Israel lovet et rike. Og du skal huske på at når du leser i Daniels bok, da leser du Daniel talte om et rike. Og når Jesus levde her nede på jord, så talte han om himlenes rike. Og talte om Guds rike. Og så vet du, det stoppet opp for jødene, for de forkastet. Så kom tilbudet til oss hedninger. For en tid. Og så finner du, når vi ber Fader vår, så ber vi, komme ditt rike. Hvilket rike det vi ber om i Fader vår? Vi ber om tusenårsriket. Hva det som skal skje i dette riket? Det da jødene til fulle skal komme til sin rett og bli det store misjonsfolket i endetiden. Og det da vi opplever det som vi ser i dag i Midtøsten, den veldige turbulensen som i dag i Midtøsten. Og en av de arabiske pastorene i Betlehem sa, vi har i dag en situasjon i Midtøsten som vi aldri før har hatt. Den heter IS eller ISIL. Denne situasjonen med IS gjør at de skåner ikke sine egne. Og IS gjør at i dag det blitt en bevegelse, og vi snakker om 100 000 av muslimer i den arabiske verden, som i dag sier, hvis IS representerer det virkelige islam, da vender vi det ryggen. Og når den arabiske pastoren sa det, så sa jeg, halleluja, sa jeg. Skal du høre? Denne samme pastoren der i Betlehem, han sa, verdenslederne, de sier at IS har ingenting med islam å gjøre. Det en løgn. Jeg araber, sa han. Jeg tidligere muslim. Jeg kjenner Koranen, sa han. Og jeg vet hva IS står for. Og denne militante IS representerer bokstavelig det som Muhammed skrev når han satt i Medina. For Koranen egentlig to. Det var det som han skrev i Mekka, det var veldig vennligsinnet. Men det han skrev i Medina, det ble veldig krigersk. Og det dette som IS følger til punkt og prikke. Og så sier denne pastoren der i Betlehem, at når verdenslederne sier at IS har ingenting med det virkelige islam å gjøre, så vil jeg si det, og du må si det fremodig i Norge, sånn. Det en løgn. Men det vi opplever i dag i Midtøsten intet mindre enn en åndskamp. Og så sier den arabiske pastoren noe interessant. Løsningen i Midtøsten for hver araber som blir frelst, så blir hatet mindre. Og det da vi inne på hvor Jesus her, eller englene sier, at denne Jesus i vers 11, som opptatt fra det til himmelen, skal komme igjen. Han skal komme igjen. Og så sier de, på samme måten som dere så han far opp til himmelen. Jeg bruker av og til plansjer, har ikke det i formiddag. Men da vil du ha skjønt at det som englene her taler om, at de skal kunne se som Jesus ble løftet hjem, Kristi himmelfartsdag. På samme måte skal de se når han kommer ned og setter føttene på Oljeberget. Den dagen heter i Bibelen Herrens dag. Og den dagen møter du i Daniels bok, du møter den dagen omtalt i Jesaja-boken, du møter den i Mika, du møter den i Hoseas, og du møter den veldig sterkt i Zakarias. Så det tydelig skriftstedet om denne dagen. Og da skal jeg ta deg med. Skal vi nå gå til Salme 110 igjen, og så skal vi lese der det andre verset. Og der står det slik: Din maks kongestav skal Herren rekke ut fra Sion. Og hva Sion? Det det åndelige uttrykket på Jerusalem. Og så står det: hersk midt iblant dine fiender. Og hvordan skal dette skje? Jo, hvis vi går nå til Daniel i det 7. kapittel, så sier Daniel noe veldig viktig der i det 7. kapittel. Og der sier han, og da beskriver han dette,
Og legg merke til hva vi leser da i Daniel 7, vers 13. Fremdeles så jeg mine nattlige syner, og se, en som lignet en menneskesønn, kom med himmelens skyer. Han kom bort til den gamle dager og ble ført fram for ham, og det ble gitt ham herredømme, ære og rike, så at alle folk etter og tungemål skulle tjene ham. Hans herredømme er et evig herredømme som ikke forgår, og hans rike er et rike som aldri går til grunne. Og så står det vers 27, riket og herredømme, makten over rikene under himmelen, skal bli gitt til det folket som er den høyeste hellige. Hans rike skal være et evig rike, og alle makter skal tjene og adlyde ham. Og så til slutt. Det var Jesus som sa, dere skal få kraft. Og han sier det i forbindelse med Apostelens gjerninger 1. Så sier han, dere skal være mine vitner i Jerusalem, i Judea. For Jerusalem ligger jo i Judea. Men i byen Jerusalem, i Judea, og like til jordens ende. Og da vil jeg spørre deg i formiddag, hva er det Bibelen taler om når han sier, og like til jordens ende? Da må du se for deg en sirkel. Når jeg tegner en sirkel, så har jeg et utgangspunkt, jeg begynner der. Og når jeg tegner den sirkelen, så går den rundt. Når tid er den sirkelen ferdig? Den er ferdig når den kommer tilbake der den begynte. Jeg sto i Kina for noen år siden, og var underviste på en bibelskole. Og der på den bibelskolen så var det 80 studenter. Det var stort sett pastorer, kvinnelige og mannlige. Og jeg var veldig forundret, for dette var unge mennesker, midt i 20-årene. Og det var noen få over 30. Så sier jeg da til disse pastorene, har dere vært i fengsel? Alle hadde vært i fengsel. Og så spør jeg, kjenner dere til den bevegelsen tilbake til Jerusalem? Og så smilte de godt, så sier de fleste av oss er med i den, sa de. Og jeg vet ikke om du vet hva den bevegelsen er tilbake til Jerusalem. I dag er det 100 000 av unge frelste kinesere som har på sin agenda, det begynte i Jerusalem, og vi skal bringe evangeliet gjennom Silkeveien, gjennom de vanskelige landene for evangeliet, tilbake til utgangspunktet, tilbake til Jerusalem. Og så opplever vi da, hva Zacharias sier, at Jerusalem er en tomleskål. Det har den vært i mange år. Men i dag er Jerusalem blitt en løftesten for verdens nasjoner. En sånn situasjon har vi aldri før i verdenshistorien vært inne i. Over 150 av FN sine medlemsland har skrevet under på Jerusalem skal deles. Men hør, Jerusalem skal ikke deles. Så det vi er vitne til i dag, Kristi himmelfartsdag, trenger vi denne dagen å løfte blikket og legge på hjertet det som englene sa. Denne Jesus, som er opptatt fra det til himmelen, skal komme igjen på samme måte som dere så han fare opp til himmelen. Og da skjønner du, når Jesus da vendte hjem denne dagen, så er det som David skriver her, Salme 110, vers 1. Herren sa til min Herre, sett deg ved min høyre hånd, til jeg får lagt dine fiender til skammel for dine føtter. Vi kommer til å stå foran store begivenheter i tiden som ligger foran, men hør til slutt, jeg tror vi er nær den dagen hvor Jesus ikke kommer ned på Oljeberget, men han skal komme før det, ned i luften, og vi skal løftes i skyer opp i luften, og vi skal møte Herren. Og så står det ikke skrem da hverandre med disse ord, men det står trøst da hverandre med disse ord. Vi er på hjemvei. Vi takker deg, Herre. Takker deg for denne dagen. Du vendte hjem. Tjenesten din var ferdig. Og vi får glede oss over at graven er åpnet. Du har åpnet våre øyne. Du har åpnet vår forstand, så vi kan forstå skriftene. Og du åpner også vår munn, så vi kan takke deg for denne frelse. Og så har vi alltid en åpen himmel over oss. Og så venter vi, Herre, som du har sagt at du skal komme igjen. Og så kjenner vi ved dette, vi får ny kraft.
Amen. Amen.